Og yes! Folkens, dette er gutta på golvet nummer 35 i 2020. Som var... Trond Vatten Tveiten og den stemmen dere hørte bak der var Anders Skoglund. Og Anders, jeg følte at vi har noen copycats der ute. Ja, hei. Ikke skrik igjen. De kan seg gutta på golvet. Med ø. Med ø. Gutta. Ja. Gaute, det er Gaute Grøttagrav. Har han begynt med gutta på golvet? Eller han? Ja, det var en eller annen en liten gjeng her. Unge menn, de har ikke laget noen skip på et år, men skal du drive copycat av? Altså, det finnes ikke... Altså, jeg vet at dere unge menn ofte ser opp til sånne erfarne moroklumper som meg, Anders, og at vi... At de kan være stor inspirasjon for dere, men vet du hva? Finn på dere. Finn på dere litt. Altså, vi har holdt på siden... hvor lenge blir det nå? Vi hadde egentlig våre første sendinger først på... Hva var det? 2003-2004, faktisk, på Arbeiderradion. Ja, ja, ja. Så det er... Kanskje bare komme her og tog skal kødde med navnet vårt, altså. Eller ja. Jeg vet at noen her musikere også har gitt ut en låt som heter Gutta på golvet, og det kan jeg ikke stoppe dem fra å gjøre. Det er et band som tror jeg skal virkelig nok høre det, men... Vet du hva? Vi passerer faktisk til alle sammen. Så... Ja, til og med. Ja. Nei, Vestlandsfanden har jo en sang sitt av gutta på gulvet. Ja, det er altså et begrep som er brukt, så det er selvfølgelig lov. Du kan også synge de låter om meg, Anders. Jeg har ingen imot en låt som heter Anders Ernelsen Store, eller Trond den, ja, et eller annet. At dere lager sjanger som det er, men ja, husk hvem som er originalen her bestående. Oh, yes. For... Dette er også en liten markering, for det er den siste ordinære sendingen faktisk for i år. Det betyr ikke at vi er de siste gangene vi får høre oss i år, som vi har lovet dere tidligere. Så på julaften så legges det ut en spesial. Yay! Og, liksom, ja. Ja. Og på nyttårsaften så legges det ut en spesial. Ja. Og dette er altså siste vanlige ordinære sending i år, men det er faen meg også sending nummer 35. Jep. I 2020, og vi, som sagt, de begynte å spille inn i mars. Jep. Så det er jo, vi har vært jævlig produktive, altså. Og før, vi kommer selvfølgelig tilbake i 2021 i januar da, men dette året skal vi avslutte med et smell, med både en julesending, som du sa, Trond, på julaften, og så får du nyttårssending på nyttårsaften. Så de sendingene skal jo selvfølgelig bli en fest. Og selvfølgelig, folkens, alle sendingene våre ligger på SoundCloud og Spotify og alt mulig, så det er jo bare å gå inn der. Og husk, folkens, i året så nå begynner jo å gjøre opp status, og vi prøver alltid å forbedre konseptet hvert bidrag i år. Det er jo selvfølgelig et mål at det skal bli best mulig. Så gå inn på siden vår, legg kommentarer igjen, send oss en melding hvis dere er litt mer generte, og kommer litt meldinger til oss, for, ja. Hva dere synes burde bli bedre, og hva dere burde annerledes, hva vi burde legge til. Og skulle dere fortsatt ha et behov for å høre den deilige rotiske stemmen som dere hører nå, så kommer jeg til å ha litt sendinger også på Arbeiderradioen på enten fredag eller lørdagene, under navnet DJ Døgnville. Hoho! DJ Døgnville, det er... Oi, oi, oi. Ja, skal du snart... En disco-jockey, som de kalte det før. En disco-jockey Døgnville. Skal du snart ta steg ut fra ungdomsklubben på Laksevåg og ut til det store internasjonale DJ-scenen? Ja, det er meg og DJ Tiesto. Ja, vi alle husker jo Jive Bunny and the Master Mixers på slutten av 80-90-tallet, så kanskje jeg skal ta min og stå og mixer opp med sånne kaninører på hodet og spille plate på scenen. Og da, folkens, selvfølgelig, dere vet jo at mitt låtutvalg da kan bestå av låt fra den hyllen som dere garantert ikke hører på vanlig radio. Blowfly, Suck Around the Cock, og Jannis Bode vise runka med hvite handsker på, kan godt dukke opp i mine sendinger. Og det er sånne herlige familiekjære låter som alle pleier å spille høyt i julen uansett, så jeg viser jo hensyn til norske befolkning på dette her. Du burde jo remix Bordell Mammas Riso. Jeg burde det, faktisk. Ja. Og gitt et
moderne preg og ja. Men det som er så gøy med Bordell, man må si så til de som ikke har hørt den platen av Jonny Boda, at den er spilt i med skikkelig orkester, så skal jeg lage en skal jeg opptre den i låten her, så må jeg liksom ha et skikkelig ansjar, jeg må ha skikkelig stryker, altså skal du synge griselåter, så skal du faktisk spille griselåter med stil. Ja, ja. Klart det. Eller griselåter, vi kaller det frekke låter, ikke det? Ja, det sånn, ja da, som vi sa før, litt sånn, ja, frekke, drøye låter med litt snert. Men vi skal altså gå over til å ære. Bør vektestreiken er over, og selvfølgelig har jo NHO, ja, de klarte å komme med, og de har gjort avtaler som det, igjen, og det, jeg har ikke så veldig tro på NHO egentlig, for de har gitt avtaler til vekterne før, og de tørker seg i rassen med de. Så fuck you til Securitas, alle streikebryteriene dere gjorde i Securitas PCS. Fokus bare litt opp folkeopplysning her. Så ser du noe som heter Securitas PCS, så er ikke det Securitas. Det er faktisk et oppkjøpt selskap. Ingen av vekterne har skikkelig vekterutdannelse, og de har ikke tariffavtale. Så dette her er, man tror at det er liksom at du leier en James Bond-film, og så får du en actionfilm med naboen din, ikke sant? Det er liksom det er på den måten her. Det er dårlig kopi. Ja, det er liksom, ja, du det er som en dårlig stunt, men du tar med på karnevalet, så liksom skal være James Bond. Ja, altså, eller så skal jeg kjøpe en plate med Bob Dylan, og så ender jeg opp med Gunnar Kasper, som spiller Bob Dylan på blokkfløyte, liksom. Det er liksom på den nivåen der. Kan Securitas revkjøre da, og kan de store, noe kjære er det, revkjøre da ledelsen der, så gjør de det. De vil ha slavarbeid tilbake i Norge. Wow. Jeg må si, det var bra, altså, det var en av Norges historiens lengste streiker da. Jeg har holdt på for 3 måneder, og en av de viktigste kravene da, så jævla blårusten til før du bare må følge opp, er jo dette med timebetaling. Ja. I stedet for, nei, fastlønner deg, ja. I stedet for bare timebetaling. Som er altså egentlig et krav som burde være en selvfølge, altså. Ja. For folk som har faste stillinger i 2020. Så jeg synes jo at det er fantastisk at blårussen måtte gi tapt til slutt. Og det viser jo at selv om ting kan virke jævlig håpløst, så nytter det å streike, altså. Selv om du står i en kjip situasjon å stå i, og økonomien blir dårlig og usikker, og alle sånne ting som det der, så er det utrolig viktig. Når det er nødvendig, et utrolig viktig grep for å vise at man kan faktisk bruke motmakt mot totalt urimelige arbeidsgiver sider. Det er faktisk bare snakk om pur gammeldags grådighet. Toppen i dette selskapet, de tjener penger som de griner etter. Altså, de tjener så mye penger at de kan ta bruk i selskapene her, at de kan bruke penger på å faktisk underprise av markedet for å hindre enhver forbannet konkurranse å komme inn. Og det er ikke nok med det. De skal ha arbeidere til å jobbe fuckings gratis, og de skal utnytte dem, de skal ikke gi faste kontrakter, og ja, det er stort sett det meste. Jeg vil også gi en stor hyllest de streikte kollegaene våre i Heismontørenes forening, ja. Som også der altså drives fagforeningsknusing. Dette er alt mens jeg har det mest. Jeg beklager dette. Denne regjeringen her er fagforeningsknuser nummer 1. Jeg så noen bilder for streik, sånn her markering på Torgermannen i dag. Ja. Der er store plakater, så fuck Schindler. Og Schindler er vel en stor sånn heisleverandør, tror jeg. Ikke det? Jo. Det er den største, faktisk. Men det er de eldste også, faktisk. Ja, det er sikkert stemmer, da. Jeg tenker jo bare på den filmen Schindlers List. Så hvis det er et veldig kynisk selskap, så er det en fagfinsk knusing. Så er det lurer på noe tilfeldig at det har samme navn som det var for så vidt han Schindler i den filmen var jo for så vidt en veldig god mann da, og rettet veldig mange jøder, men du får jo litt sånn negative assosiasjoner, for å si det sånn. Ja, men jeg tror ikke det er helt samme Schindler siden Nei, jeg som sagt, jeg tviler snakk på det. Det var bare
litt sånn assosiasjon, for å si sånn. Vi har jo selvfølgelig lovet at vi ikke skal snakke så ofte om religion og litt sånn forskjellig. Vi snakker veldig mye om det i perioder, men det er litt morsomt, og det her skjedd, det er ikke første gang det skjer. Politikere som blir tatt med buksa nede, og det er helt greit. Det spørs jo, du kan jo ha blitt tatt med buksa nede, sånn som, hvis du husker tidligere leder for Liberaldemokraterne borte i Storbritannia, Paddy Ashton. Paddy Ashton ble tatt med buksa nede på knærne, for han var en særdeles kåt mann. Men han, det var jo ikke noe galt i det han gjorde. Han ble spurt, og har du knullet den og den? Så han, ja, jeg har knullet den og den og den og den og den også. Så jeg, ja, sånn. Ja, kos meg. Og det var jo ikke så klart, du kan ikke akkurat nekte mennesker for å kåte så lenge det frivillighet inn i bildet. Ja. Men det jo det, så det disse konservative politikere som hater homofile, og du hadde jo og prester og pastor som hater homofile, og så blir de tatt med buksa ned. Men denne saken her, så litt spesiell. Dette her er faktisk Josef faen ikke hvordan jeg vet ikke hvordan uttaler navnet hans, men jeg sier Josef. Er polsk han her, kanskje? Siden, nei, han er faktisk, tror jeg, ungarsk. Ungarsk. Ja. Han har valgt i EU-parlamentet, og han er imot homofiles rettigheter og ja, alt mulig som har med homofili å gjøre. Derfor var det litt morsomt å bli tatt med buksene nede. Ikke bare for å bryte koronabestemmelsene, for vi har jo snakket om det at skal du ha gruppeseksis i disse dager, så må du bare kun ha fire som står der nær. Nei, han fyren hadde vært på en gangbang med 24 nakne menn. Altså, det er jo, han her må jo bare bli tatt inn i synonym oppboken for selve definisjonen av å bli tatt med buksene. Kan, det er ikke å ta inn Josef Schaier inn i sånn synonym tatt med buksene nede. For dette, altså, en ting er å bli tatt med buksene nede i andre sammenhenger, men liksom, vi er et stort del av sin politiske karriere, og fyrene sitter faktisk i Europaparlamentet. Det er ikke en eller annen bydelspolitiker i Ungarn dette her, altså. Altså, han sitter faktisk i Europaparlamentet og via da store deler av sin politiske virkekarriere til å kjempe imot homofiles rettigheter. Og så blir han altså sammen 24 nakne menn og forsøker å flykte ut gjennom et rør. Avløpsrør for kommunen og politiet. Det er mange ting med denne saken der som er så veldig morsom i tillegg. Nummer en, skal du gjøre noe sånt, så bør det egentlig være diskret. Ja, for det første. Og du, da, hvis jeg ville ikke blitt tatt for å være homofil, om jeg var homofil, så ville jeg i hvert fall ikke gjort det med 24 andre personer i en forbannet leilighet. Midt under en koronarestriksjoner i hovedstaden i Europa. Og politiet i Belgia har bekreftet at vi avbrøt en gangbang, så det er, liksom, det er ingen tvil om, han kan ikke komme seg unna, så det er ingen tvil om hva fyren holder på med. Men, gangbang er jo fire andre nakne menn, det er jo en gangbang for homofile da. Ja, og i en tid der alle har mobilkamera og, liksom du og alle vet kan fort vite hvem du er og kan bevise hvem du er og at du var der og der, så gjør du det her i en periode med den største lockdown i faen meg Belgias historie. I hovedstaden i Belgia. Der! Og når han ble tatt av politiet da, så var ikke det bare det at han ble tatt i den gangbangen. Han ble tatt med narkotika på seg. Yes! Ekstasi han har på seg og helt tatt. Så konservativ politiker som er veldig imot både narkotika og homofile, som blir tatt på en homofil homsefest med narkotika på seg, altså. Det er jo helt fantastisk. Jeg vet jo det at rusmiddel ofte gjør deg litt overmodig og sånn forskjellig, sånn at du tror du ofte kan hoppe på steiner, du kan balansere på ting, og så ender det med at du slår på kne og bein. Men det her slår rekordet. Narkotika i lockdown i Europas hovedstad, 24 menn i en tid med sosiale medier. Ok, der er det hvordan religion, du tror det at du har magiske evner, men wow, ok. Jeg vet ikke helt om jeg skal synes fyren er en idiot, eller om han er overmodig, eller... Nei,
Nei, men sånn, altså, jeg skjønner at Ungarn er et vanskelig liv å leve i som homofil, det forstår jeg. Ja. Veldig godt, men liksom, du liksom prøver å dekke over din egen legning da, med å altså, gjøre politisk karriere på å hate homofile, kjempe mot homofile rettigheter, og til slutt ende opp i Europaparlamentet, som en cover-aksjon for at ingen skal mistenke deg for å være homofil. Det er jo helt fantastisk. Det er jo så overkill at det er litt vilt. Og så rakta alt for det, du liksom, som du sier, midt i pandemien, midt i Belgia sentrum, rett og slett sier deg på en homsefest og ta narkotika. Det er jo helt... det er jo helt euforisk, hele greia. For det er ikke akkurat sånn den gangen Sting var på polisturné på slutten av 2007-2008, da han ble tatt på en skikkelig sexklubb, eller strikkeklubb. Avisen slo det der ut. Se grisekutten er borte fra kone og barn. Da kona bare svarte, ja, må jeg ha litt gøy på turné, for det viser jo at de var svingere begge to, og hadde ganske åpent på forholdene, så den skandalen druknet egentlig ganske kjapt, for det var ikke noen skandal i skattpunktet. Men det var jo... Men gratulerer, Ungarn. Altså, jeg sier det alltid bare... Det er faktisk fortsatt, Norge er fortsatt en del av EØS-avtalen, så har du lyst til å komme til Norge og... Du kan ikke ha gangbang med 24 personer forløpig i hvert fall, men... Nei, må, ja. Men på sikt, så, men altså, han måtte jo trekke seg da, så en positiv ting er i hvert fall at det er en færre homohatende politiker i Europaparlamentet da. Det er jo tross alt positivt, med det hele. Jeg har ikke sagt, en homohatende politiker er en homohatende politiker for mange. Vi skal tilbake til den biten som heter folk må slutte å fucking bry seg hva andre mennesker sitter og gjør biten. Og det er det at alltid mennesker har sterke meninger om hvordan andre håndterer sin kropp. Ja. Og det, du må gjerne ha preferanse i ditt liv. Du må si at jeg liker høye damer, jeg liker lave damer, jeg liker brud best, og sjuhei, men her er faktisk en som heter kroppshåraktivist egentlig, men dette er en kvinne som har valgt å faktisk beholde sine kroppshår, og egentlig spurte ikke det vært noen fucking sak, for hva den kvinnen egentlig ønsker å gjøre med sin hår, er for meg forbannet redelig likegyldig. Grunnen til at vi nevner dette her, er faktisk at det finnes menn som overhovedet ikke tolererer at kvinner gjør det helt her, og ikke bare de driver på med trusler og ufine meldinger, som er sånn vanlig for veldig mange personer her, de har kommet drapstrusler. Ja, men det som er totally sykt, men den saken her om hun, denne kroppshåraktivisten, er enig med deg, jeg har aldri hørt det ut. Navnet, Ina Lunde Gunnarsen, vi kan si navnet hennes, for hun har stått ut i NRK faktisk. Ja, for all del, det er super. Men altså, greien er da at enten så får hun drapstrusler for å ha kroppsår, og igjen, altså, hva hun ønsker å gjøre med sin kropp, om hun har lyst til å barbere alt eller ha kroppsår, det er jo etter min mening fullstendig opp til hun. Jeg har ikke interessert i annen oppfatning av det i hele tatt. Det får gjøre som du vil. Men det er liksom poenget i at enten så er det for hun drapstrusler fordi hun ikke barberer leggen og armhul og sånne ting. Det ene er enig yttersiden, eller så får hun masse meldinger fra menn som har lyst til å betale for å slikke på disse her kroppshårene. Ok. Altså, ja. Og det er det som får tas med noe med at de tror at kvinner, alt det kvinner gjør er for at de skal bli seksuelt tilfredsstilt. Altså, hun tror det, hun er jo med kroppshår, det betyr det at jeg kan betale henne for å slikke på kroppshårene hennes. Nei, det er ikke sånn Bertens fucking fungerer. Nei, altså bare for at hun som du sier, velger å ha la kroppshår gro, så er jo ikke det automatisk noe hun gjør av seksuelle grunner. Fordi at hun har lyst til å tilfredsstille menn seksuelt. Så det er jo helt fantastisk. Begge leire her da. At de enten vil slikke på det, fordi at de blir så seksuelt opphisset av at hun velger å være såkalt kroppshåraktivist, eller så hater de så intenst at hun
bryter ut av en eller annen norm at de mener rett og slett at det er greit å komme med drapstrusler. Jeg synes jo drapstrusler er ganske sykt å komme med sykdom. Men til noen på grunn av kroppsår synes det blir bare ekstra sykt og ekstra sært. Nei, så det finnes mange spennende typer der. Ja, og folkens, dere alle folk som tror dette her, dere er faktisk en creepy fucking forpurte svin. Så gå og legg dere, få dere fuckers liv. Eller vi kommer til å plassere bilder av dere sleazy forpurte, inngrodde, forknullete, ja, alt, ba, jævler. Tenk hvis du tror han enten hadde fått drapstrusler for det du ikke barberte rævskjegget. Eller jeg barberer ikke rævskjegget, men nei, men det, nå sier jeg dette er veldig teoretisk da. Eller at du hadde fått drapstrusler for, ja, nei, ikke drapstrusler, men meldinger for damer som ville betale for å slikke deg på rævskjegget. Det blir jo ganske sykt uansett da. Litt sykt. Og, nei, altså bare for å snu det på hodet da, for at disse her syke kukene liksom skal forstå litt hva de holder på med. Og liksom, hvis jeg sier det med rævskjegg, så blir folk sånn, fy faen, så er det disgusting og ekkelt og sånne ting. Ja, men hun her kroppshåraktivisten, hun gjør jo ikke det hun gjør igjen, fordi at hun ønsker å øke noens seksuelle lyster rundt hun. Så det blir jo ganske sykt uansett. Å, Gud hjelper meg. Nei, altså, dette må jo være en av sånne her dick pics folk som har... som er veldig, veldig sykelig opptatt enten av å vise frem sitt eget utstyr, eller opptatt av å hvordan andre skal ta seg ut, og hva hår de skal ha eller ikke skal ha. Altså. Nei, Gud hjelp meg. Ta og kjør en julestake opp i rassen, gutter, og ha en god jul. Uten vaselin. Vi kan egentlig hoppe litt over, for det Vi har faktisk drevet med seksualopplysning, Anders. Det har vi ganske gjort. Ja, absolutt. Og vi har sagt at det er faktisk det som er i dogging-miljø og i gruppeseksmiljø og singers-miljø. Dere må skjerpe litt. Dere kan ikke liksom ha sånn der 40-50 mennesker lenger og slite ut meg, Anders, liksom hver bit i gang vi er fri. Nei. Litt, til og med USA, men vi vurderer å ha podcasten på engelsk, for siden i USA så har faktisk 41 blitt koronasmittet på en swingersfestival. Altså, det er så nydelig med ordet festival foran swingers. Ja, det er jo det. Altså, ikke swingersmøte eller swingersgruppe, men nei da, swingersfestival med 41. Festival er han. Jep, i det teltet der borte er det gangbang, her borte er det rumpeslikking og hårslikking, og der borte. Og du kan ta en pause mellom med en konsert av Ole Ivars der, og så har vi catering der borte. Klokken 7 så blir det foredrag. Festival, det høres litt spesielt ut, spør du meg da. Og så liksom kommentaren fra arrangøren da. Vi trodde det skulle bli en suksess. Hva? Arrangøren sånn her swingersfestival med 41 deltaker midt i koronatiden, og så er det liksom, nei, vi trodde det skulle bare bli koselig, vi, suksess. Du har ikke lest hele saken, Anders, var det 250 skulle delta i fjor, så delte 2000. Ok, det er greit å dele, men jeg vet ikke, kanskje jeg er litt konservativ om akkurat 2000. Ja, altså liksom, ja, men vi oppfordret jo til bruk av munnbind og til å holde avstand. Ok, kjære deg. Du kan ikke kombinere det å holde avstand. Altså, det finnes avstand. Det finnes faktisk noe som heter telefonseks. Det er avstand. Du kan onanere foran Skype. Det er avstand. Hvis du ikke har en 2 meter lang penis, så... Altså, ja, da må du liksom være tidens mest velutstyrte menneske, da. Men altså, de sier, ja... kondomet er, nei, munnbind er det nye kondomet. Ingen liker å bruke det, men vi vet at vi må. Ja, hvis bare munnbind hadde beskyttet når det er gruppes, nei, svinger, sex,
så har det vært glimrende, men har du ikke visst så litt der, Johannes? det fungerer ikke helt, det fungerer faktisk ikke helt på den måten. Det gjør ikke det. Men vi har vært inne på før det at altså, det med at unge single savner tilfeldig sex og nærhet og sånne ting. Men altså, jeg tenker jo det at ja, det kan man jo alltid forstå, selvfølgelig. Det er jo ærlig sak. Men altså, tenker jeg, da må man rett og slett bare innføre sånne knullekohorter, altså. Der du kan forsyne deg av liksom, ja, 5-6 stykker i en kohort, der alle selvfølgelig er testet ganske nylig, og kom frem til at de i hvert fall ikke har korona, da. Andre ting de kan smitte med, det vet du jo ikke, men har man dong, så er man relativt, så er jo det, bør jo det gå relativt greit, for å si det sånn. Men vi har jo snakket om før, Anders, at med Glory Hole, så slipper man faktisk, ja. Så slipper man faktisk der med ansikt til ansikt og maske. Når vi var på vår legendariske tur til The Outback i Hordaland her for å spille inn den her lille gutta på Gulbe-festival vi hadde her tidligere i høst, så var vi jo innom det berømte Glory Hole-toalettet på Trengereid. Jeg vet ikke om du gjorde litt fornøyd der inne, men jeg i hvert fall innom der og pisset da. Nei, Anders, det er et eller annet med offentlig toalett. Jeg tror du har jobbet i vektebransjen i litt for mange år og opplevd offentlige toaletter, så det er utrolig, jeg skal si det rart, når du jobber i den bransjen, så er det utrolig lett du lærer å holde deg. Du klarer sånn selvkontroll over kroppen din. Altså, du kommer hjem, og så driter du 2 kilo når du kommer hjem. Du bare gjør, det er et eller annet kroppen gjør at han bare orker ikke å gå på en del offentlige toaletter. Hverken pisse eller drite, så kan man unngå det hvis ikke kroppen da sprenger og er... Men det var jo der nå må jeg si at når vi var der innom der, så var det hullet tettet, og det er helt greit for meg. Jeg oppsøkte ikke det toalettet, for jeg hadde noen seksuelle preferanser, bare så det er sagt. Men opp til flere ganger så har noen altså borret et hull i veggen mellom kvinnetoalettet og herretoalettet. Mm. Ja, og så har de til og med filt det til som de som skulle stikke kuken inn fra herretoalettet. Jeg hadde ikke fått for at ikke de skulle få flis i kuken, så er det liksom sånn med pusselpapir og gjort det sånn. Ja. For at ingen skulle få flis i kuken. Men jeg skjønner igjen ikke det greia fenomenet. Altså med all respekt for forskjellige seksuelle preferanser, det skal ikke jeg legge meg opp i et liberalt menneske. Men at du virkelig kan klare å kjøre kuken inn i et hull i vegg på andre siden, altså liksom bare uten å tenke på, ok, hvis mot all formodning, eller noen da setter i gang med en eller annen form for jukking eller suking på andre siden, eller hva, knulling, eller hva det er for noe. At du liksom ikke vil ha noe formening om hvem dette vesenet på andre siden er, det for meg så virker det helt sykt. Altså, det kan godt være at en del menn, bare fordi de går inn på herredassen og stikker kuken gjennom veggen på kvinnedassen, så tror de liksom at der sitter det alltid en eller annen gudinne liksom er klart å gi dem en skikkelig blowjob, men det kan jo også være Toralf på 76, altså. Det vet du faktisk. Toralf på 100 som bare legger bort gebisset sitt, liksom, og så bare... Ja, gir assisjon til at en helt annen kanal enn den orale til Gunnar på 76 som tar ut gebisset. Og hvis man liker det, så altså, det er jo en ærlig sak. Det også, jeg skal ikke legge meg opp i det. Men når du ikke vet... hvem som egentlig driver og styrer på andre siden av veggene, det er ganske sykt, altså. Fy faen. Og det verste er at leger får jo utrolig mye rare skader, og noen ganger så må de bare holde seg. De må bare holde seg seriøst. Ja. For tenk når det kommer en person med flis i kuken, og så legen vil da, du som lege selvfølgelig spørre, ja, hvorfor? Hva svarer du? Nei, ja. Nei, du kan ikke akkurat svare at du var på sløyden og gikk uten bukse. Nei, sant. Men altså, det med oppslag i lokalavisen rundt i Arna flere ganger, at veivesene måtte rykke ut flere ganger for å tette disse glory holsene. Det var lett det på trengere.
Så kommer det et par mange flere ganger og tilbake og borrer de opp. Liksom. Men er dette miljøet sånn og på sånn? Det er jo ganske for at det er mest fascinerende på en eller annen syk måte. Det er som, du har ikke lyst til å lage dokumentarfilm og sånne ting, for det er så spekulativt ut. Jo, men jeg vil gjerne faktisk ha en dokumentarfilm om mennesker som går ut og borrer opp i en hull som Veivesen har tettet. En sånn dokumentar vil jeg få meg virkelig ha laget. Jeg er for vulgær, mann, men hva fuckers går inn og huter mennesker som går langt opp i bøgg etter jævla et utedass-toalett og bare... Og for det andre så, du vet, altså, du vet jo aldri hvem som sitter og gjør, ser på toalettet på andre siden og på dametoaletten, for å si det sånn. Det kan jo fort være noen som overhovedet ikke bør få en kuk gjennom veggen, for å si det sånn. Og som forstår det nok selvfølgelig overhovedet ikke har noe ønske om heller. Nei, det er rart med det. Det er liksom de fleste kvinner har egentlig ikke det jeg har hørt rykter om. Nei, altså, og hvis det er noen som liker det, så igjen, det er en ærlig sak det. Altså, hvis noen damer liker det. Men du kan liksom ikke da få gitt at den som er på toalett, dametoalett, har lyst til det. Altså. De fleste vil nok ikke det, som du sier. Da... Nei, vi får komme videre, og siden vi er så godt i mynte med litt sex og moro. Vi må snakke litt videre om sin stakkars student. For liksom, jeg husker når jeg var student, og det var ikke så veldig mye sex å få, altså. Så man lager sånne saker her om at alle studentene var konstant kaniner faktisk for den pandemien her skjedde, og nå har de ingenting. Jeg har litt sånn smålig problemer med den retorikken her. Som sagt, folkens, det er her vi kommer inn, støtt små og lokale butikker, nemlig gå på kondomeriet. Ja. Hvis folk, menn i fremmedlegionen kan klare faktisk å holde seg uten damer en god stund, og folk i militær kan klare seg å bo på Bardufoss uten damer i 50 minusgrader ganske lang stund, så er det faktisk en sexbutikk her i byen. Og du kan få diskret pakke faktisk levert i posten, studenter, jeg vet det. Så derfor har vi slått slag på en egen lite sexleketøystipend for studenter, og håper lånekassen følger det opp og tar i statsbudsjettet. Yeah. Voilà. Vi skal gå faktisk, vi skal ta en liten pornopause. Vi skal få kampanjen fra, nå vet jeg at jeg er ikke med i sin forening, det er et humanisk forbund, som har laget kampanjen Fuck skolegudstjenesten. Og vi kan fortelle egentlig hvor modent og ikke modent dette her er, men det er liksom når Himansu Gulati fra FRP begynner å snakke om ordene respektløst. Ja. Det er liksom som å høre på sex, det blir liksom sånn seksualmoral fra Terje Støviknes eller avholdenhetskampanje fra Bård Hoksrud. Altså. Ja. Igjen den der at, åh, alle blir krenket. Fuck gudstjenester. Åh, respektløst! Ja, jeg synes det, uansett at det er hver jul så er det samme greien som går opp igjen. At, ja, skal vi ha skolegudstjenester, ikke skal vi ha skolegudstjenester, det er greiene der. Jeg tenker nå, for å være litt ryddig på det, så tenker jeg liksom at altså, selvfølgelig kan det ikke være noe tvang å gå på skolegudstjeneste. Det er det vel heller ikke lenger. Jeg skjønner godt det, men jeg er jo fullt klar over at skolen tilbake i tid behandlet ateister og humanetikere veldig dårlig. Ja. Og gjorde seg bare jævlig hver gang der sånn skolegudstjeneste og fremstilte som form for tvang og sånne ting. Og nå liksom, og man har aldri helt klart å komme videre, synes jeg. Og det er liksom alltid, ja, nå er det fuck skolegudstjenester. Jeg synes jo egentlig at man, altså jeg blir ikke krenket eller noe sånt i det hele tatt. Overhovedet ikke. Men jeg tenker jo sånn at dette her får bare, altså, da får man bare ta det helt ut av skolens regi, altså. Da får de som har lyst til å gå på en form for, jeg ser jo det at skolegudstjenester sikkert er koselig da, og det er ikke noe, det er jo ikke en gudstjeneste som har et direkte negativt budskap, eller og sånn som det er det hele tatt. Men
Da tenker jeg liksom at da får man bare, altså bare ta det ut av annet, og skolen tar ikke initiativ til noen skolegudstjeneste. Det er for foreldrene til elevene ta initiativ til, så får de samle de har lyst til det. Så får de gå på det, og så får de ha det kjekt der, og alt det greia. Sekulær er jeg da. Men jeg bare synes det er diskusjon blir så fjollete hver gang. Det er sånn, her og det der fuck skolegudstjenesten, så skal FAP komme opp og si, ja, respektløst. Og det skjer jul etter jul etter jul, samme debatten. De kunne like godt tatt debatten fra 2006, altså. Akkurat samme greiene. Det blir sånn tradisjon, at du må ha det der greiene hver jul, liksom. Nei, men det er jo så morsomt med Fremskrittspartiet at det er personer som har sagt at det er en krig mot julen. Det er de samme personene som sier at Black Lives Matter er en importert sak fra USA. De tar en såkalt krig mot julen. Som at noen har nektet folk å si god jul, noe som egentlig ikke kan huske at noen har gjort. Og jeg kan huske at noen muslimer egentlig heller noen som ikke har sagt god jul. Altså, igjen en sånn importert kulturkamp som ikke eksisterer, som ikke engang eksisterte i USA en gang. Nei, og liksom jeg har hørt mange muslimer som har sagt at ja, altså, herregud, akkurat denne skolegudstjenesten, herregud, det budskapet der, det støter ikke oss muslimer, altså det er jo egentlig en hyggelig fortelling, sant? Altså, ja, det er helt greit, jeg gidder ikke stresse med det. Jeg sier jo god id til muslimer som jeg treffer på når de er skolegudstjenesten. Ingen problem med det. Jeg har vært på sånn humanetisk navnefest og humanetisk bryllup og alt mulig. Og hvis folk som jeg kjenner og har lyst til å gjøre det på denne måten, jeg gleder meg på deres vegne og synes det er helt flott. Helt supert. Og ja, da, selv om jeg står i den norske kirke og med dem der, synes for alle selvfølgelig. Delta synes det er fint. Gleder meg på deres vegne. Men du har liksom alltid ofte de der banal diskusjon også, så blir det at nei, på denne skolen i år så det har jo vært noen tilfeller nei, vi må unngå å si god jul vi må heller si god midtvintersfest ja, men hvor ikke skoler egentlig er det for jeg sliter med folkens finne det er fremstillende krig som ikke eksisterer midtvintersfest jul er ikke engang et kristent ord det kommer fra midtvintersfest så liksom, si jul da skulle hatt en opprinnelig Merry Christmas, skulle hatt god Christmas og det er ingen kristen som sier engang. Ja, men det er jo sånn verden fungerer i dag, sant? At en eller annen, det er ikke en skole som har gjort i gang, en eller annen lærer for klasse 4B har fått en idé om et eller annet greier, sant? Og så sier han liksom, unngår han alt med jul og sier, ja, og ha en god midtvinterfest. Og så vet du hvordan det er i dag, og så kommer barna hjem med et ark der det står rett og slett midtvinterfest, og så, skandale, skolen vår, de bruker det ordet, så. Det er en sånn der vanvittig dramadebatt, så jeg totalt av hengselet. Du har en dramadebatt i en situasjon der 2,000-3,000 amerikanere dør hver bidrag i fokus da av koronavirus, og så har du debatt om noen har sagt et riktig ord. Man har tatt debatten om hvem som blir krenket og ikke blir krenket, men det, jeg tror ikke det skiller seg noe mellom høyre og venstresiden, for alle blir krenket på et eller annet. Kan du bare la ting ofte være? Altså det er mange ting jeg ser på byen som jeg ikke liker. Det er mange idioter som jeg opplever overalt i samfunnet hele tiden, som irriterer meg for det, et musikksmak, måten de snakker om, men jeg klarer å ignorere det, for jeg vet at, ok, kanskje de synes akkurat det samme om meg også. Så jeg klarer fint å leve med det. La det leve med det resten også, folkens. Siste utspillet nå, det jeg må si, for det kom litt inn, det så jeg nå i kveld, og det var at Hege Storhaug kom med påstanden om at korona spredde seg fordi muslimer ikke ville bruke antibak. Ja. Det er jo så fantastisk nydelig. Jeg tror jeg får penger av staten for å si noe sånt. Ja, KrF og Høyre faktisk glad dette fram i sitt budsjett uten at FRP hadde presset dem på det. Så det er viktig for meg, så. Og det er liksom det at jeg jobber med muslimer i utelivsbransjen. De serverer alkohol, de står i døren og kaster ut fulle folk. De driver bedrifter som selger alkohol. Vær så snill. Altså, ha gjerne debatt om æresdrap og mishandling, men ikke komme pisseplekt og trekke ut av rassølet ditt i en pandemi der folk begynner å være redde. Fuck you, Hege Storhaug. Og fuck Venstre, fuck KrF og fuck Høyre, som faktisk gir den forbanna drittkjæringa og det konspiratoriske rasistblekket hennes penger. Wow. Saksøk, fuck you.
Og uansett så, så nei, muslimer, de drikker ikke alkohol. Det er jo så riktig. Altså, igjen, det minste problemstøkket sammen vi har. Ja, men de bruker jo selvfølgelig håndsprit. Men å drikke håndsprit, det kommer du ganske uheldig ut av, for å si det sånn. Ja, og muslimer, mennesker som ikke bruker dop, de bruker faktisk smertestillen og ulike preparatiske innlag på sykehus. Det er ikke noe med, altså, det er ikke noe logikk i dette pøkket utsagnet. Muslimer har ikke noe mot å bruke alkohol som en desinfiseringsmiddel. Hvor har du faen av det fra, Hege Storhaug? Nei, jeg vil ikke ha narkose. Jeg er muslim. Det er ikke sånn. Okay. Har du hørt? Men samtidig sier statsstøtte hos vittner som der enkelte personer har sagt nei til blodoverføring. Jeg ville heller vært redd for den biten. Ja. Ja, jeg ville heller vært mye mer. Da snakker vi etisk spørsmål, for å si det sånn. Med store bokstaver. Det er vanskelig spørsmål. Vi skal ikke tilbake, for jeg, vi er litt i sekshumør, ikke, Anders? Det er et eller annet jul som gjør meg litt sånn... Når du ser bilder av nissen og... Nissen frem med tissen. Nei, sorry. Hva har nissen i sekken i kveld? Er det nye ski du får etter jul i år? Men er det en buttplug i år igjen? Yes, jeg hadde akkurat slitt utenfor et Trump-buttpluggen min. Lakken på den du fikk i fjor er slikt av, liksom. Å, ny! Ja. Det er sammen med rosemalt, og du fikk en telemark, liksom. Da synes jeg fremtiden i våre hender burde hatt et sånt utspill om at det er heller å reparere buttpluggen din. Ikke mangler en litt lakk. Ja, gå til skomakeren. Han kan lakere litt buttplugg på det. Sett inn i et batteri, liksom. Din buttplugg blir ikke ny mens du venter. Står på forbruksomtrykken. Dere med buttplugg med rosenbehandling til venstre. Sånn. Diskresjon? Nei. Og så reparatør Tveiten der. Der må man være ærlig og redelig og rett frem. Men reparatør Tveiten, kan du også reparere dildoer? Sånn. Oh yes. Du kan prøve, mens du venter og gjør den klar, så kan du prøve min assistent Skoglund sin, så han viser deg hvilken ulike størrelser du kan få opp i bord. Nei, vi skal faktisk til universitetet i Agder, og her og igjen, grunnen til, det er jo litt morsomme saken å komme her på listen av det, for vi har snakket om det her før, sånn, hvordan noen prøver å, når man putter akademia på det, og man putter sånn akademisk stempel på det, så er det greit. Ja. Og her er noe som jeg prøver å gjøre sin empire. Jeg var meg mektig imponert, faktisk. Men han har donert hele sin erotiske boksamling. Ja, det er faktisk tidligere redaktør i Cupido. Cupido? Han har donert hele pornosamlingen sin, og for så vidt med bilder, filmer, bøker til Universitetet i Agder. Og Universitetet i Agder, som må være, jeg tenker jo bare der som sånn tidens mest midt i bibelbeltet, liksom. Det universitetet skal jeg donere pornosamlingen min til. Det er jo en fantastisk idé vi kan spørre. Og så skal universitetet i Agder, de skal forske på denne samlingen, og det er en av, ja, som sagt, Europas største pornosamlinger. Det er ikke småtteri, altså. Og de skal forske på den samlingen, de skal stille den ut sånn at alle kan komme og se, og så skal de digitalisere hele materialet, så alle kan surfe på det. Det er helt fantastisk. Det er helt tydelig. Alle kan få digital tilgang til denne samlingen, da. Tenk at det her blir sånn egen sånn delstudie på universitetet ned, og du skal ha kolokkegruppe. Du skal ha kolokkegruppe, der skal du gjøre pornosamling i et år, der folk har møtt hverandre på ett år, alle studentene er kåte. Det var jo til og med sånn innslag på NRK fra universitetet i Agder. Det var en sånn det var jeg trodde nesten ikke mine egne øyne, for det var faktisk akkurat så introen på en pornofilm, altså. Hele innslaget der var sånn. Så intervjuet de en ung kvinnelig student, da. Og så sier de liksom bare, spør han der. Ja, sier, så, ja, hva studerer du der?
Jeg studerer ingeniør. Jeg går på ingeniørstudiet. Så sier han reporteren igjen. Ja, kunne vi kanskje tenke deg å bytte til å studere erotikk og pornosamling istedenfor? Så sier han bare, ja, kanskje jeg har valgt litt feil å begynne å studere pornoerotikk istedenfor. Se på sånn, jeg tenkte bare, Gud, hjelp meg, ikke NRK holder på med noe. Det var rett før liksom, musikken kom og bare så rett på knullingen. Hva er det en amerikaner på dette her? Liksom? Dette er norsk statfinansiert TV. Norsk statfinansiert TV. Ja, men og så var det professor da, så på veldig sånn saklig sånn, ja, dette skal vi forske på og se på, og vi skal ha en utstilling, og det er en av Europas mest imponerende samling av erotikk og pornografi. Utrolig interessant. Så, nei, det så tenk, går du 25-30 år tilbake til, så hadde dette aldri gått. Men tenk, Anders, det her må være kickstart. Vi starter vår egen nettskole, og vi får godkjent nettskolen og universitetslærer og lignende hans. Og hjem, og folk betaler for å få studere porno hjemme, og få studiepoeng. Og du får lov til å studere porno for studiepoeng, og få støtte av lånekassen. Ja, det er jo... Altså, det er jo det er ikke en dobbeltdekker, det er en trippeldekker, for å si det sånn. Det er, hallo? Sitter og tar deg på fersken, bare med en svær ereksjon, og bare, nei, jeg beklager, jeg sitter midt i kolokkeoppgaven nå. Det er jo nytt begrep til ordet studiering. Ja, det er liksom der det er liksom lov og akkurat der det er faktisk lov å dra frem utstyr på Zoom, for å si det sånn. Ja, ja. Da er det lov til å finne frem staken. Ikke bare i adventstiden, for å si det sånn. Nei, det kanskje det her på Bergen og synger Nypulten, og det er på hele Nystemten. Jeg er imponert over navnet på pornoblader. For Cats, det er jo det kjente, ikke sant? Ja. Men du kaller det et pornoblad aktuell rapport. Hvor skandinavisk kan det faen meg bli? Ja. Nei, da. Til og med pornoen som kommer fra sosialdemokratiet i Norge, hvor du faen meg ta et sosialdemokratiet. Nei, da. Ja, fantastisk. Nei, han, godeste, jeg satt jo i bystyret med en legendarisk fyr fra Pensionistpartiet, som heter Frank Dobbelt ved Hansen. Han hadde jeg faktisk kontor ved siden av, da. Jeg var jo absolutt... selvfølgelig uenig med han i absolutt alt da, men han var jo sånn helt grei sånn fyr å ta en kaffe på gangen liksom, helt ærlig. Og hvis han hadde vært i utlandet på liksom, med danske båten, han var sånn som gikk, tok tur til danske båten, liksom fylle opp kjøttkvoten og sånne ting, ah. Og alltid tilbake med liksom en konfekteske eller en flaske med etter en godt da, og det er sånn ja, liksom, jeg er egentlig ganske sånn spendabel type da, men hyggelig fyr, og sånn. Men han, husker jeg, han var så opphisset og opprørt i bystyret, hadde et flammende innlegg om at han hadde lest et sjokkerende midtsideoppslag med Gerd Liv Valla i Aktuell Rapport. Oi, hadde Gerd Liv Valla, gamle kommunisten, vært i Aktuell Rapport? Ja, Aktuell Rapport. Poenget var jo bare det at han forvekslet hele tiden Aktuell Rapport med Kommunal Rapport. Oh. Han skulle egentlig si Kommunal Rapport, men han sa jo konsekvent Aktuell Rapport. Og han ble jo helt syk. Vi lo jo på gulvet i bystyret for å pisse på oss. Han sa, jeg er så gulvet i valget i Aktuell Rapport, og var på mitt siden. Nei. Ordfører, han lo så mye at han klarte ikke å klumpe en gang. Nei. Jeg skulle nesten vise deg et klipp. Det er så trist, for det er så tingene før man begynner å digitalisere byst. ja, dessverre før du kunne se opptak og høre opptak og sånne ting. Klassikerne vi har i byster egentlig, og det vet jo du alt om, så satt jeg i 12 år. Ja,
Nei, men jeg har ikke sett aktuell rapport og Cupido, ja. Ja, det er jo litt mer sånn... Ja, hva betyr egentlig Cupido? Det er en gammel gud, en eller annen sånn i gammel gresk mytologi, tror jeg faktisk. Det er ikke helt feil. Gud-greie. Ja, okay. Kaller det et eller annet gresk eller romersk, og så plutselig kan du, bruke plutselig sleike kroppshår og putte ting opp i rasten, og få det til å høres litt mer... politisk korrekt ut. Jo, det er det, og det var liksom, Cupido var liksom den, det var den litt mer finere varianten, kan du si da. Mens aktuelle rapport og cast, det var liksom sånn vulgært, enkelt, men det er svært igjen. Det er øyet som ser. Ja, det er det. Men det var jo et par flere sånne legendariske pornoblass, jeg husker ikke husker det for, men du hadde jo den berømte søndag, du husker den første søndagsavisen her, og det var sånn her, det her liksom, kvinne føde fisk, og da, de forsøkte å begynne som en seriøs søndagsblekke, men endte jo opp, ja det, og det sier jeg nå, det sier jeg ikke som tull, det var jo det at dette her var jo Norges største hallik, hele avisen. Så vi skulle hjelpe prostituerte, jeg husker jeg nå jobbet på Prosenter på 1790-tallet, så snakk faen meg, vi hadde abonnement på søndag, bare for det. Så den ene sjefen kom inn og sa, en liten bunke med pornoblader og søndag, sånn, ja, mandagsjobbinga da. Jeg husker det, mange kjøpte den der søndag, for det hørtes ut som en, det var jo den første søndagsavisen, mener jeg husker. Ja, det var det. Altså, ja, så folk trodde at det var en lemme, så var det jo sånn snikporno-greier da. Det var jo en pornoavis. Det er store reklame på homsesøvn her, og damer som søkte selskap fra gentleman. Ja. Er det en ting horkunder ikke er kjent på, så er det akkurat gentleman-status eller sånn. Men, uansett, alle menn hadde jo, alle menn. Alle menn, ja. Ja. Den... Det var jo sånn den der litt drøyere enn bi-menn-greie. Alle menn hadde vel sånne erotiske noveller, var ikke det? Eller noe sånt? Ja, det var bi-menn. Bi-menn var liksom... Det var liksom sånne der menn som går på jakt og liker å kjøre bil, og så hadde de kanskje en bilde av en halvnaken dame og en liten erotisk fortelling, liksom sånn. Ganske, kan du si da. Jeg leste at vi menn skulle gi seg noe med den midtsigde pike-greien. Og jeg mente at det sto ikke lenger stil med resten av stoffet. De mente det var for... Ja, det ikke passet inn i tid lenger, da. Ja, men alle menn, ja. Men jeg mener at alle menn var mye drøyere enn vi menn. Stemmer ikke det, da? Nei, det var jo pornoblad. Det var rent pornoblad, så ja, det var det. Nei, jeg husker jeg fant, eller meg og barndomskammerat, vi i ungdommen, så fant vi noen pornoblader som faren hans hadde kjøpt i Øst-Tyskland på 70-tallet. Oi, det var sikkert godt under godt vern for deltakeren og jeiks. Ja, jeg skal, for å si det sånn, der var jo... alle som figurerte i det pornobladet, 50% av det havnet jo om å tydeligvis elske kroppsår, da. Der var det kroppsår, altså. Oi, ok. Ja, liksom, og de var ikke ute etter å finne de mest, det var tydeligvis sånn kommunistgreier, at det var ikke sånn at det nødvendig skulle være de, hva skal jeg si, ja, skal jeg si, det var ikke de type modeller man gjerne finner i vestlige pornoblader, da. Nei? Det var liksom, det skulle liksom være en sånn omvendt likestilling på at det skulle helst ikke nødvendigvis være det man oppfattet som de mest attraktive modellene skulle være med. Det var liksom, ja, folk med liksom veldig masse kroppsår og folk i alle andre og ja, ganske syk blanding av aldre og liksom forskjellig. Så ja, så i dag tror jeg de pornobladene som var laget for vanlige folk i Øst-Tyskland hadde havnet i en kategori av litt sånn folk med ganske spesielle preferanser. Det er sånn at lenge du har det lenge nok, og er motkultur lenge nok, så blir det plutselig akademisk interessant. Og jeg er bare sånn... Ja.
Men jeg vet ikke helt, folkens, dere kan studere porno, og dere kan se på porno, men det er som alt har egentlig blitt mildere, og folkens, vi har deres mening her. Hva mener dere? Ja, det vel, altså, han eller Peter North blir vel sikkert før eller siden æresprofessor et eller annet norsk universitet. Jeg håper han blir det for godeste gamle helten Ron Jeremy, mannen som i sin tid var egentlig ikke kjent for størrelse på en penis, eller var han så stygg ut, men hadde han eneste pornostjerne som har klart å suge seg selv. Ja, det jo en teknikk han nesten burde ha forelesninger om seg selv. Ja, nemlig. Jeg tror nok yoga hadde blitt en ganske annen spesiell art hvis folk hadde klart det. Han havner i fengsel og risikerer livstid for voldtekt og overgrep, og så er det så stort sett bare proteinshakeren på et Peter North igjen, altså. Ja, nei, det kan du jo, ja. Peter North hadde jo egentlig masse morsomme titler på filmen, den heter The North Pole. Ja, men altså, jeg sjekket den svenske titlen på den, og den heter Peters Påle. Jeg vet ikke hva det ble. Det er som et barneprogram, spør meg da. Ja. Men altså, når Martin Skanke kan klare å bli sånne der, heter det professor 2? Nei, æresprofessor. Nei, heter det sånn. Professor 2? Ja, professor 2. Oi. Nei, når han Martin Skanke er jo klart å bli sånn gjesteprofessor ved Høgskolen Innlandet og sånt. Oi, har han det? Ja da, seriøse forelesninger om sånn motor og fart og for sånne studier de har der om motor og greier. Ja, jeg kødde ikke. Dette er 2020, så jeg bare slutter å tvile på absolutt alt, egentlig. Det var jo kult å være på forelesningen med Martin Skanke. Det er bare pass på at ikke du stiller noen dumme spørsmål. Du tar sikkert å slå deg ned eller noe. Men, hva kan være et dumt spørsmål hos Martin Skanke? Da må du spørre hva en klutch er for noe, eventuelt, men ok. Sånn er det blitt, så da er jo det, hadde i hvert fall ikke vært overraskende hvis Peter Nås har dukt opp som feminism og erotikk gjesteprofessor på et eller annet universitet i Norge. Ja, nei, det skulle faktisk ikke forundre meg, og egentlig, Anders, ingenting fuckes forundre meg lenger, og det der, så klart, vi er nå på slutten av sendingen her, siste ordinære sendingen for 2020. Selvfølgelig, julespesial, nyttårsspesial på julaften, nyttårsaften kommer, og dere må bare koste på med alt dere faen meg vil av gode, morsomme ting, for årskalvokaden i år, det kommer til å bli litt spesiell forhold til andre år. Ja. Den samlingen vi har i våre sendinger er jo helt legendarisk. Og hva har dere lyst til å ha, folkens? Hva har dere lyst til at vi skal snakke om? Hva vil dere filosofere om i år som gikk? Vi kommer til å legge en egen link på dette her. Hva vil dere filosofere om i julen? Der vi skal ta opp en del gode, folkens, julesaker. Ja. Så derfor er det bare, folkens, være ekstremt, folkens, kreative. Som var det, for vi kommer tilbake. For vi tror at Gutter på Gold kommer til fullt tilbake neste år. Vi kommer tilbake neste år. I januar så er vi tilbake for full pup. Så bare henge på. Det blir jævlig bra. Og som sagt, dere får jo en helt legendarisk avslutning på året. Både med julesending og nyttårssending. Og de sendingene kan dere selvfølgelig kose dere med. Julesendingen kan du kose dere med i romjul. Og tidlig på nyår kan du fyre på med nyttårssendingen. Det skal bli en jævlig bra sending. Og kanskje så kommer det en skikkelig special guest. Kanskje gjør du det. Så må vente og se. Det er jo mulig å få en sånn hinsides bonus nå på slutten av året. Og kanskje vi skal spørre litt sånn, de er veldig musikalske, så vi skal finne faktisk noen musikk som ikke har copyright på, eller det er public domain, så vi vet du kan spille det på en del av podcasten. Så har du musikk som dere har lyst til å smelle ut, selvfølgelig, folkens, det er ingen sensur og sjanger. Ja, kjøp på, folkens. Vi spiller. Jeg er Storhaugs beste. Du vet at hun også har en fortid som isesanger. Storhaug? Ja, hun har det. Nei, jeg kødder ikke det. Det er så fint.
Siden du sa at det ikke er ingenting overrasket lenger, så tenkte jeg at det kanskje kunne... Men akkurat det stemte faktisk ikke. Ja, jeg husker jo det at det godeste kunst- og lyddiskene hadde noe som heter Gammel Negermarsj, og kanskje hun som oppdager til det. Den er fast på samleskiven deres. Jeg skal ikke komme mer inn på den debatten. Jeg kommer tilbake til den senere, folkens. Dette har vært en strålende sending. Det høres hver torsdag klokken 9. Påfølgende fredag klokken 5 om morgenen og klokken 1 om ettermiddagen. Og podcasten hver lørdag klokken 6. Og folkens, dere får ha en strålende aften. Drikk, fest, knull. Gjør det på skjerm og på avstand og med munnbind. Og husk, kjøp presanger lokalt. Dette har vært meg, Trond Vattentveiten, og med meg har jeg alltid hatt... Anders Skoglund, ja. Og yes, og vi kommer tilbake når dere faktisk minst venter det. Når dere minst venter det, folkens, ok? Ha det bra! Alright. Eller ha det bra, folkens. Nå sliter jeg litt med å få... Yes. Så igjen. Ser du ut?